Kapittel 3, Motorveien. Jeg står opp tidlig og tar en dusj. Jeg bestiller noe mat på rommet. Jeg har lite penger på dette tidspunktet. Men jeg er sulten igjen, så jeg tar meg god tid og nyter maten. Etterpå kler jeg på meg og drar. Jeg legger merke til hvor mye klokken er på en klokke i gangen. Den er 10 om morgenen. Jeg lurer på om mor har snakket med Julia allerede. Søsteren min er et nervøst menneske. Jeg håper hun har det bra. Jeg kommer til inngangen til hotellet. Idet jeg går ut, stopper jeg og lurer, hvordan skal jeg komme meg tilbake til Oslo? Jeg har brukt opp mesteparten av pengene mine på hotellet. Jeg vet ikke hvor det finnes en bank. Jeg kan ikke ta ut penger av kontoen min. Og Julia venter antageligvis på meg. Jeg må finne en løsning raskt. Da legger jeg merke til 2 arbeidere. De bærer bokser bort til en lastebil. På lastebilen er det et bilde av et forretningsmerke. Jeg ser nærmere på det og begynner å le høyt. Jeg slutter fort. Jeg vil ikke bli flau igjen. Jeg kan ikke tro det. Bildet på lastebilen er en fiskegryte. Lastebilen tilhører Rorbua-restauranten. Jeg går bort til en av arbeiderne. Hei, sier jeg. God morgen, svarer han. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jobber du for denne restauranten i Oslo? Spør jeg og peker på bildet på lastebilen. Nei, jeg er bare lastebilsjåføren, sier mannen. Kjenner du til Rorbua-restauranten? Ja, vi kjører grønnsaker dit hver uke. Det er til fiskegryta deres, men jeg jobber ikke der. Sjåføren går inn i lastebilen. Plutselig får jeg en idé. Unnskyld, sier jeg. Ja, svarer sjåføren. Kan jeg få sitte på tilbake til Oslo, spør jeg. Nå, sier han. Ja, svarer jeg. Jeg har svært lite penger og må komme meg tilbake til søsteren min. Sjåføren tenker seg litt om. Så svarer han. Ok, jeg antar det. Kom deg inn i lastebilen. Sett deg ned mellom potetkassene. Og ikke si det til noen. Det skal jeg ikke. Tusen takk, sier jeg. Helt greit, sier han. Så legger han til, du må forte deg, vær så snill, jeg må dra nå. Jeg kan ikke bli forsinket. Jeg kommer meg inn bak i lastebilen. Jeg setter meg ned mellom et par potetkasser. Sjåføren starter lastebilen. Vi kjører av sted mot Oslo. Jeg syntes jeg har fått en flott idé. En lastebil går fortere enn en buss. Jeg kan spare litt tid på den måten. Dessuten koster det meg ikke noe. Jeg lener meg fornøyd tilbake for å nyte turen. Det er veldig mørkt bak i lastebilen. Jeg kan ikke se noe. Jeg hører bare motoren på lastebilen og de andre bilene på motorveien. Plutselig er det noe som rører på seg i lastebilen. Det er et annet menneske blant potetkassene. Hei, sier jeg. Stillhet. Er det noen der? Spør jeg på engelsk. Mere stillhet. Jeg vet det er noen der. Han eller hun er et sted mellom kassene. Til slutt reiser jeg meg og går bortover. For en overraskelse! Det er en eldre mann. Han gjemmer seg blant kassene. Unnskyld, sier jeg, men hvem er du? La meg være, er du snill, svarer mannen. Han snakker perfekt engelsk. Hva gjør du her, spør jeg. Jeg reiser til Oslo. Vet sjåføren at du er her? Nei. Det gjør han ikke. Jeg kom meg inn i lastebilen mens du snakket til ham. Skjønner, sier jeg. Plutselig stopper sjåføren. Han kommer ut og går bakover. Den gamle mannen ser bekymringsfullt på meg. Hvorfor stoppet han? Det vet jeg ikke. Det kommer støy fra bakdøren. Jeg må gjemme meg, sier mannen. Sjåføren kommer inn i lastebilen. Han ser bare meg. Den gamle mannen gjemmer seg blant kassene. Hva er det som skjer her? Spør han meg. Ingenting.
Hvem var det du snakker med? Jeg? Ingen. Det er ikke noen andre her. Kan du ikke se det? Hør her. Vi er ikke i Oslo enda. Jeg vil ikke ha noe bråk. Forstår du det? Det forstår jeg godt, svarer jeg. Sjåføren lukker døren. Han går tilbake til førersetet. I det samme øyeblikket kommer den eldre mannen frem mellom kassene. Han ser på meg med et smil. Jeg er heldig siden han ikke så meg, sier han. Ja, det er du, sier jeg. Så si meg, hvorfor reiser du fra Kristiansand til Oslo i en lastebil? Vil du virkelig vite det? Ja, selvsagt. Da må du la meg fortelle deg en liten historie. Med glede. Det er en lang tur. Den eldre mannen forteller meg historien sin. Jeg har en sønn. Men jeg har aldri møtt ham. Moren hans og jeg var sammen for mange år siden. Vi passet ikke så veldig godt sammen. Men jeg var glad i henne. Så dro jeg til USA. Det var på grunn av en jobb. Jobben gikk ikke så bra. Jeg kunne ikke dra tilbake lenger. Han tok en pause. Så fortsatte han, hun flyttet sin vei. Og jeg så aldri hverken henne, eller sønnen min, igjen. Nylig fant jeg ut hvor de bor. I Oslo? Akkurat. Hvor gammel er sønnen din? Han er 24, han er like gammel som meg. Den eldre mannen ler. Litt av en tilfeldighet? Ja, det er det. Etter en stund med stillhet, reiser jeg meg for å strekke på beina. Hva heter sønnen din? Spør jeg mannen. Han heter Henrik. Han har en leilighet i Oslo. Den ligger i det samme området som restauranten som heter Den gamle rorbua. Det er derfor jeg er i denne lastebilen. Den gamle rorbua, som også går under navnet Rorbua. Mannen i lastebilen er Henriks far. Jeg kan ikke tro det. Kapittel 4, Hjemkomsten. Mannen og jeg snakker lite på reisen til Oslo. Jeg nevner ikke at jeg kanskje kjenner sønnen hans. Til slutt kommer Rorbua-lastebilen frem. Sjåføren slår av motoren. Den eldre mannen og jeg går ut bakdøren. Den eldre mannen gjemmer seg blant menneskene på gaten. Jeg takker sjåføren. Bare hyggelig, sier han. Ha en fin dag. Jeg snur meg omkring. Den eldre mannen ser på restauranten. Endelig er det Rorbua. Vi går inn begge to. Det er ingen der. Klokken er 3 om ettermiddagen. Det er fremdeles for tidlig for middag. Hva vil du gjøre for noe, spør jeg mannen. Jeg er ikke sulten, svarer han. Jeg vil dra til leiligheten til sønnen min. Vil du bli med meg? Klart det, svarer jeg. Den eldre mannen har Henriks adresse. Vi tar 35-bussen i stillhet. Så går vi til Henriks leilighet. Han vet fremdeles ikke at Henrik er vennen min. Henrik snakker ikke om faren så veldig ofte. Jeg vet at Henrik og mannen aldri har møtt hverandre. Jeg klarer bare ikke å bestemme meg på dette tidspunktet. Skal jeg fortelle ham at jeg kjenner Henrik? Skal jeg holde det for meg selv? Jeg kommer endelig frem til en beslutning. Jeg skal tie stille. Jeg vil at møtet skal være en stor overraskelse. Vi kommer frem til bygningen og går inn. God dag, sier vaktmesteren. Hei, svarer vi. Den eldre mannen går bort til vaktmesteren. Han vil vite hvilket nummer det er på Henriks leilighet. La meg ta meg av dette, sier jeg. Vi tar heisen opp i 3. etasje. Vi går ut og mot leiligheten. Det er her, sier jeg til den eldre mannen. Hvordan vet du det, spør han. Endelig forklarer jeg det. Jeg forteller ham at jeg har kjent Henrik i mange år. Det var bare en tilfeldighet eller skjebnen som gjorde at han og jeg var i den samme lastebilen. Først kan han ikke tro det. Så godtar han skjebnen sin. Han gleder seg til å møte sønnen sin. Vi ringer på døren, men det er ingen som svarer. Julia?
Henrik, roper jeg. Er det noen hjemme? Fremdeles er det ingen som svarer. Jeg forklarer at søsteren min og jeg også bor i leiligheten og tar frem nøkkelen min for å åpne døra. Hvor er de? Spør mannen. Jeg vet ikke. Men de burde være her snart. Vi går inn i leiligheten. Jeg finner laderen til mobilen. I de neste 15 minuttene lader jeg telefonen min, etterpå ringer jeg søsteren min, telefonen hennes ringer en gang. Hun svarer raskt. Daniel. Endelig. Mor ringte, men jeg var så bekymret. Hei, Julia. Ta det med ro. Jeg har det bra. Jeg er hjemme hos Henrik. Jeg er sammen med noen. Hvem er det? Vel, det er en lang historie. Kom tilbake til leiligheten. Hvor er du hen? Jeg snakker med mor i dag tidlig. Hun fortalte meg om Kristiansand. Henrik og jeg ventet på deg hele natten. Vi gikk bare ut for å spise lunsj. Vi er på vei tilbake nå. Ja vel. Vi venter på dere her. En halv time senere kommer Henrik og Julia frem til leiligheten. Hei, Daniel, vi er glad for å se deg, sier Henrik. Så vender han seg mot den eldre mannen. Og hvem er du? Spør han. Før mannen kan svare, sier jeg, Henrik, jeg har noe viktig å fortelle deg. Henrik, hva skjer? Det er faren din, spør han, sier jeg. Først er Henrik helt sjokkert. Faren min? Det er umulig. Den eldre mannen ser på ham. Er du Henrik? Spør han. Ja, det er meg. Det er ikke mulig at du er faren min, svarer Henrik. Navnet mitt er Anton Sommen. Jo, jeg er faren din. Mannen forteller historien sin. Henrik innser snart at det virkelig er faren hans. Litt klosse gir han den eldre mannen en klem. Etter så mange år møtes de endelig. Ingen av dem er helt sikre på hva de skal gjøre. Endelig smiler Henrik og sier, vel, jeg antar dette fortjener en feiring. Det er jeg enig i, sier faren hans. Skal vi gå på rorbua, sier Julia. Jeg ser forbauset på Julia. Nei, jeg vil ikke ha fiskegryte. Jeg vil aldri spise det mer. Hun ser på meg og ler. Jeg vil ikke nærme meg den restauranten en gang, fortsetter jeg. Og jeg vil heller ikke ta en buss på lang tid. Jeg vil ha pizza. Da brister alle ut i latter. Etter en stund ler også jeg. For en sprø dag, sier jeg. Ja, svarer Henrik. Virkelig en helt sprø dag. Takk for at du fulgte med hele veien. Abonner på Norwegian Connect for flere lærerike videoer om norsk.